Herre vår Gud, vi bekjenner for deg at den nåde du har gitt oss så ofte har vært forgjeves. Vi har ikke søkt det som er over vår verden, der Frelseren sitter ved din høyre hånd, men etter de jordiske ting som forgår. Vi har søkt oss selv og vårt eget. Vi har unndratt oss det gamle håp vår Frelser ville legge på oss. Vi har med vår ulydighet og vårt svake vitnesbyrd hindret mennesker i å komme til deg med sine byrder og sin nød. For våre forsømmelsers skyld har mange som er døpt til ditt navn ikke funnet inn til din faderfavn. Herre, forlat oss vår likegyldighet og hjelp oss til den rette anger og bot. Gi oss din hellige ånd, så vi bedre erkjenner din ufortjente godhet mot oss, og med større troskap fyller det kall du har gitt dine troende. For Jesu Kristi, vår Frelsers skyld, vær oss atter nådig. Amen. Fjellene kan vel vike, og haugene rokkes, men min miskunnhet skal ikke vike fra deg, og min fredspakt skal ikke rokkes, sier Herren, han som forvarmer seg over deg. Amen.